Men hvordan det med misunnelse? Har du kjent på det I forhold til dine kolleger? Eller? Absolutt, ja. Hele tiden. Ja. Men det som regel, jeg blir mest misunnelig på folk som jeg ikke kjenner så godt. Men gode venner, selvfølgelig kan jeg bli misunnelig, men det handler mest om mine ambisjoner. Ikke så mye om at jeg ikke unna dem. Da. Nei. Men det må jo ha hent også at du har sittet på en forslag og tenkt, nei, men faktisk så tror jeg at jeg hadde klart å spille den rollen bedre. Nei, aldri skjedd. Det liker vi. Jo, men selvfølgelig, for at man ønsker så sterkt. Det jo da, det jo da som går først på en måte. Eller, Hvordan, men hvordan snakker dere om dette i skuespillmiljøet? Ja, kom med noe saftig ljusestoff nå. Hvem sier hva? Ja, ikke sant? Ja. Nei, men jeg har en opplevelse, og jeg vet at det veldig... Røst oss imellom. Ja. Vi unner hverandre. Faktisk, jeg vet at det ikke noe du vil høre, Finn. Jo, men, jeg vil men, høre det. Men det vi egentlig veldig glad I hverandre. Vi heier på hverandre. Og så det klart at altså, av og til så tenker man, ja, men det der traff meg ikke. Men det skjer jo, sånn det jo for vanlig publikum også. Men sånn sett så det litt sånn forskjellig. Fordi at du får jo være med på konkurransen hele veien ut. Mens du, hvis du ikke får en rolle, så du plutselig helt ute. Ja, og det kan gjøre jævlig vondt akkurat der og da, og en tid fremover, men så greier jeg å reste av med og se fremover og skifte fokus.